Ok, jeg hadde egentlig planlagt et helt langt og vidunderlig, her ser dere, spørreskjema til disse folka her, men det rekker vi jo knapt, så i stedet for så skal jeg gå veldig rett på sak og gi dere den herlige jobben med å oppsummere dagens veldig gode og lange og innholdsrike konferanse. Ellen, kan du fortelle meg, hva har du lært? Hva har gjort deg oppløftet? Hva har gjort deg kanskje irritert? Hva har gjort deg tankefull? Altså for det første synes jeg det har vært en veldig spennende dag. Og for eksempel når Tove fra Levanger snakker om kommune 3.0, så tenker jeg da er det ikke størrelsen på byene som bestemmer om man jobber på en god måte eller ikke. Det var jo noe av det jeg nevnte tidlig. Og så har jeg også lyst til, siden vi i Trondheim, til bare å si at til Dag Kittangs innlegg om Royal Garden, at jeg mener at dette bygget faktisk har Haugens pris fortjent utnevnelse. Fordi her samspiller planløsning, fasader, volymer på en logisk måte. Det er veldig mye tilpassningsarkitektur hvor det ikke skjer. Jeg tror du skjønner hva jeg mener. Og til Røy Åke så har jeg lyst til å si det er utrolig flott arbeid, så hvor er han, som gjøres med veitene. Det er jeg skikkelig misunnelig på. Og det er jo samhandlingsrettleggingen som er viktig. Så har jeg et par punkter jeg tror jeg skal stå over det der med filologien og sånn som vi snakket om, Ragnhild. Men ja, vi har jo veldig dårlig tid dessverre, så her er det bare kjernepunktene. Jeg har to punkter. Og når jeg hører på Even og Eskil, så tenker jeg at det er veldig stor grad av ulik syn på endring som identitetsutvikler. Betydelig uenighet oppfatter jeg det som. Og for å si det rett ut, jeg opplevde det som ganske uroskapende, grusom salve, at man setter likhetstegn mellom marxisme og modernisme på den ene siden, og kulturverdisetting og konservatisme på den andre siden. Jeg kunne ha ramst opp massevis argumenter mot, men jeg tror kanskje Riksantikvaren bør ta med seg at her ligger det noen strenger til noen, i verste fall feilforvaltning, i beste fall misforståelser, som kanskje burde vært et eget seminar verdt å gå inn i. Jeg har et spørsmål i undringens lys til både Ulf og Leidulf. Kan det være at det er vanskelig å lese kvaliteten i vår egen tids arkitektur? Det var det jeg skulle si. Godt og konsist. Even, du er blitt skutt på, holdt jeg på å si. Du har fått en kommentar. Har du lyst til å svare? Ja, kanskje det er mer riksantikvaren som skal svare på den. Men jeg er jo enig i at oppfattelsen rundt en del sentrale begrep er ikke lik i rommet, det er helt klart. Men det jeg sitter igjen med som et hovedpoeng for seminaret er jo at veldig mange har snakket om at historien faktisk vender tilbake på en god del måter. Ikke bare i form av interessante valg en kan gjøre i arkitekturen og verneprosjekt, men også som en måte å tenke rundt utvikling på. For eksempel sånn som jeg så fra både Kristiansand og Trondheim, at historisk planstoff, som jeg har vært ganske opptatt av, faktisk har en rolle inn i aktuelle prosesser. Jeg har selv nettopp vært med på et større prosjekt med ny regionalplan for Jæren, der man brukte planhistorien som en integrert del av analysen. Så jeg tenker jo at enten man er veldig opptatt av den og den typen arkitektur eller ikke, så er det interessant å se hvordan historiske perspektiv faktisk nå anvendes på veldig mange ulike måter. Så vil jeg jo si at når det gjelder endringer og hvem som har skyld, og om det er modernismen eller marxismen, altså det er en veldig stor debatt som jeg ikke tror vi kommer til bunns i her, men det er åpenbart at vi har sett noen eksempler på at prinsippielt sett kanskje er veldig forskjellige da. Men en ting som går igjen i mange av de gode eksempler, som mange har vært inne på, er jo når en får til et bra samarbeid mellom interesseaktørene. Og jeg er litt opptatt av utbyggerperspektivet også, fordi at i gode prosjekt så har en utbyggere som er opptatt av å tenke på historiske forhold for eksempel, og alle utbyggere er jo ikke like. Det blir ofte litt lett å bare skyte på utbygging som en utelukkende negativ ting, men det er faktisk, opplever jeg det i praksis, mange som tenker annerledes rundt historisk forvaltning enn det var kanskje for 5-10 år siden. Så det er nok mine hovedinntrykk. Hanna? Jeg sitter her og tenker at det er mye som går ihop nå.
egentlig. Og den her opplevelsen av at pendelen svinger, at vi inne I en ny tid, der det å bruke det vi har en viktig faktor, og det å se kvaliteten I det vi har en viktig faktor. Og det må jeg si jeg synes utrolig oppløftende. Så, så for å kommentere det Ellen var innom, så det klart at dette et, en egen dag verdt, men men altså det å si at byutvikling, arkitektur har noe med ideologi å gjøre, det nok ganske opplagt. Og det vi kan si, eller det som jeg synes interessant å reflektere over, da, det den her, hva skal man si, når man lever I en tid der man har en intens tro som arkitekt på at man har det eneste sanne svaret, og det nærmer seg moral nærmest, og etikk, da det litt skummelt. Det da man skal tre tilbake og, og reflektere. Mm. Så det at vi nå har et nyansert syn med en palett som bredere enn noen svar som handler om å alltid kontrastere, at det finnes en eller et fåtal løsninger, det, det jeg glad for at vi, at vi ser den mer nyansert på. Mm. Og så handler jo bare til syvende og sist så handler det om mennesker, kulturminnevern, byutvikling, altså det, det vi har snakket om I dag, det handler ikke om, om ting og objekter. Det handler om menneskers historie og menneskers fremtid, og det en, det viktig å, å understreke. Mm. Ellen, du hadde en kort kommentar til det. Ja, nå har jeg fått sagt det som frustrerte meg. Det som gleder deg. Det som jeg synes taler I samme retning som Hanna snakker, det jo dette med at gjenbruk og det offentlige rom nettopp blir demokratisert sånn som det blir, og som gjør at man får forenet krefter I en retning som, som regel, ikke alltid, men som regel bidrar til noe positivt, uten at det behøver å bli liksom bare retrospektivt I resultat. Og det klart at akkurat som på 70-tallet, hvor de radikale protesterte mot riving og så videre, så det nå en ungdomsbevegelse som drar både arkitekturen og kulturminnevernet I en retning som jeg tror veldig positivt. Jeg hadde også lyst til å bare nevne noe som vi snakket om litt på forhånd, Ragnar, og dette med boliger. Altså I Oslo det veldig, har det vært vanskelig å få til bolig I gjenbruksbygg. Vi hadde ikke nok det, det der Narvesen-kontorbygget jeg viste, og vi har studentsilene på Grünerløkka og så videre. Men det å få aktører inn som mindre I skala til å ta på seg boligprosjekter I eksisterende bebyggelse, det tror jeg noe man trenger å jobbe med. Fordi de store utbyggerne ofte sånn at de vil ha litt sånn storskala driftsfordeler. Ja, for det nettopp, altså det bare arbeidet, for det noe av det jeg lurt mest på jo, altså hvis vi klarer å få til å verne og nybygge oss fram til en herlig by som vi alle enige om at et godt og spennende sted å leve, altså hvem vil få råd til å leve I den byen? Altså blir... Blir den mulig å bo I for vanlige folk, eller det en eliteby til syvende og sist, fordi den vil være både så attraktiv og så dyr å holde I sving, har jeg lurt på. Ja, det jo til dels et spørsmål som ligger litt utenfor ting vi har snakket om I dag, for det, jo, det handler jo om markedsmekanisme og økonomisk utvikling og sånt, og de fleste, nå skulle jo Per Gunnar Rød vært her og svart på det kanskje, men de fleste studiene jeg har sett av fenomenet gentrifisering handler jo ikke om bolig, utforming, det handler om mekanismer som skjer I et marked når det blir et investeringsprosjekt. De fleste kurvene går da sånn. Og der tenker jeg at vi inne I en fase nå der vi kanskje må utvikle nye modeller for hvordan en driver det, men det, det kan kanskje du og Ellen svare litt mer på. Kjapp replikk, og så skal jeg avslutte. Ja, jeg tror at det mange av storbyene som nå egentlig skjønner at boligpolitikken må ha en større grad av offentlig styring enn den har hatt, og byrådet I Oslo la jo 24. mai, eller når det var, frem en tredelstrategi på at man skal I større grad gå inn og for eksempel offentlig finansiere og kanskje også gjennomføre 20% av boliger. Vi får se hvor mye det blir etter hvert. Eier til leie og allmennbolig pluss instituttet som blant annet København har. Jeg tror man trenger den type mekanismer for å motvirke den gentrifiseringen som Even snakker om. Mm.
Fordi, for å begynne med, det skal sies at jeg har jo også fått justert, heldigvis, sånn er det å være på en god konferanse, hva slags spørsmål jeg egentlig hadde lyst til å stille. Men jeg har lyst til likevel å avslutte med det første jeg skrev ned når jeg begynte å tenke på dette her. Hvordan skal jeg få tak på disse som vet mye mer om dette fra meg enn meg? Fra mitt utenforperspektiv, som jeg begynte med å snakke litt om, så er det jo... Det er jo noe med at det virker jo som om de fleste spørsmål om byutvikling, altså både med tanke på bedre arkitektur og bedre klima, det koker i hvert fall for meg ned til et spørsmål, nemlig hvordan man skal fjerne det fordummende likhetstegnet mellom ny og bra, eller enda verre, ny og bedre. Altså at vi ser det samme, og at nyhet og innovasjon er bare én ting, og ett utseende og én stil. Så da har jeg lyst til å avslutte med det jeg egentlig hadde tenkt å begynne med, nemlig kan ikke dere alle sammen gi et kort, kontant svar på et veldig stort spørsmål? Fordi mens klimakampens frustrerte vinder jo blåser innover oss, så ser det ut som, så høres det ut som når vi er i dette veldig rause lokalet, at vi er på vei over fra en nybyggideologi til en både-og-ideologi. Men er vi det? Er det sant, eller vil vi det? Jeg tror at gjenbrukstrendene kommer til å tvinge seg frem, og jeg tror det kommer til å måtte føre til en god del lovendringer, blant annet. Jeg ser på departementet her. Fordi det er forskjellige elementer i lovgivningen som gjør at det ikke lønner seg å gjenbruke bygninger i dag. Men jeg tror det kommer. Så du ser lyst eller mørkt på det? Lyst. Bra. Even? Altså, jeg ble 18 år i 1999, så jeg har altså vært voksen, og i prinsipp i hvert fall i 20 år. Og hele den perioden har vært preget av én ting, nemlig nye ting på alle felt. Nye bygninger, nye organisasjonskulturer, nye navn, nye kommuner, nye regioner. Jeg skal ikke engang nevne omorganisering her hos Riksantikvaren. Jeg har hatt 12 ulike arbeidsgivere, og det eneste som er felles for deg er at jeg har blitt omorganisert. Og jeg tror at behovet for å tenke nytt på absolutt alle plan kanskje er litt oppbrukt nå, i hvert fall for en periode. Og jeg assosierer det litt med sånn millenniumsbasill, som jeg opplevde sterkt som ung på 90-tallet. Sånn, å, millennium, nå må vi tenke nytt. Og det er veldig sant for 1900-tallet. Hvis du ser på det tidlige 1900-tallet, så var det akkurat den samme debatten om nyhet. Og nå tror jeg kanskje at vi er ferdige å snakke om det, i hvert fall i så stor utstrekning som tilfellet har vært frem til nå. Hanna, de bevingede avsluttende ord. Kan du ta kortversjonen av spørsmålet ditt en gang til? For nå har det vært sagt så mye klokt at... at du vet ikke hvem du er lenger. er vi på ordentlig over i en både-og-ideologi? Altså, det høres jo ut som vi har beveget oss til et sted hvor vi nettopp mener at det skal både brukes av det gamle, og det skal bygges nytt, og vi skal jobbe sammen, og det er en åpenhet, og vi er opptatt av klima, altså vi er opptatt av alle de gode tingene vi kanskje har vært alt for lite opptatt av frem til nå. Men selv om klima ikke minst er den nye store og positive og løfterike fanen, både over å bygge nytt og ta vare på det gamle, er vi egentlig på et sted hvor det har blitt en kollektiv tanke, en ny ideologi om at det er både og at det kommer helt an på hvilke tilfeller, hvilke hus, hvilke bykvartal vi snakker om? Svaret er ja. Kjempebra. Og med det, Hanna, Riksantikvar, så tenker jeg at vi står foran en ny og lysere fremtid. Og husk bare, det kommer jo også an på dere. Dra hjem, spre det glade budskap. Det ser, ifølge Elde Vibe og oss herfra, lyst ut. Takk.